på en eller annen måte så jeg gæren, og jeg vet hvordan de andre gærningene tenker og føler og... Enda mer moro! Svartsund! Jeg ser ikke svart når jeg hører det, altså. Nei vel. Prøv igjen. Sensodyn. Tekstene til Trond alltid så jævlig korte. Det jo verden av toppmusikere. Sånne folk som gjør noe helt annet. Det her blir jo liksom sånn spontan musikk på litt sånne halvspontane dikt. Ich weiß! Ich weiß! Scheiß! Jeg ute i verden, men jeg har ikke noe plass. Jeg bare svømmer gjennom, altså. Jeg føler at det tilhører den virkelige verden, og ikke psykiatrien. At det ute i den virkelige verden jeg har noe jeg skal ha gjort.